Hei på deg, og hjertelig velkommen som student på nettpedagogikk og fleksibel opplæring. Nettstudier det bygd opp på tre pilarer, nemlig tekst, video og oppgaver / quizzer. Og i og med at en av søylene video, så kommer du til å trenge litt utstyr i forhold til å kunne være student på dette studiet. I dette studiet så pålegger vi deg ikke noen utgifter i forhold til å kjøpe inn bøker for å studere pensum. Alt pensum du trenger til kurset vil du finne inne i Canvas-kursene våre. Men derimot så må du kjøpe inn en programvare. Du står i utgangspunktet fritt til å velge hvilken type programvare som du ønsker. Har du tilgang til en Mac med iMovie, så kan det godt hende at du klarer deg med det, men overveldende sannsynlig så trenger du en programvare som Camtasia. Camtasia kan gjøre ting som du akkurat har sett på skjermen nå, med at det kommer en tekst under, det kommer bilder opp på skjermen, og man kan gå over til for eksempel en blanding mellom screencast og talking head, som dette videobildet av meg heter. Vi anbefaler dere på det sterkeste, eller vi sier nesten at dere må ha en programvare som Camtasia for å produsere og lage video i dette studiet. Så Camtasia i educational versjon, og bestille den programvaren med Høgskolen i Østfold e-postkontoen din, slik at du får dette avslaget. Mens denne videoen ble laget i 2021, så kostet det 166 euro for denne programvaren. Hvis du velger som du ser nederst på skjermen, så får du, kan du også kjøpe automatisk oppgradering til neste versjon. Camtasia-programvaren vil du også ha tilgang til etter du er ferdig som student, men en gang i året så pleier det å komme en ny versjon med litt ny funksjonalitet i forhold til tidligere. Du vil også trenge en mikrofon av god kvalitet. Vi anbefaler et par eksempler etter denne videoen på hvilke programmer du kan kjøpe. Og vi har også en inngående innføring i modul 5 om forskjellige typer mikrofoner det går an å velge. Jeg har en stasjonær mikrofon her. Du kan også velge en type myggløsning. Enten en myggløsning som har tråd, eller dette eksempelet her som trådløs. Og lyd jo det viktigste bærende elementet i en undervisningsvideo. Du trenger også et godt videokamera som i hvert fall kan spille inn i HD-kvalitet. Og her det mange alternativer. Du har jo sannsynligvis allerede et godt videokamera på din bærbare datamaskin. Det viktig å da få hevet dette kameraet opp i øyehøyde for å spille inn i god kvalitet. Det kan du gjøre, som du ser på bildet her, med å løfte opp den bærbare PC-en. Men vår anbefaling jo egentlig å kjøpe inn typ et webkamera. Et webkamera det bruker man da på å kunne flytte litt rundt omkring. Mange skjermer kan heves opp og ned og så videre. Akkurat denne filmen her har spilt inn med et 4K Logitech Brio Studio kamera. Så her finnes det mange forskjellige løsninger. Men en ting du bør tenke på, at den beste kamera du har tilgang til, det sannsynligvis på mobiltelefonen din. Mobiltelefonene nå til dags har veldig gode videokameraer innebygd. Men hvis du velger å spille inn filmene dine med mobiltelefonen, så anbefaler jeg å kjøpe en slik tripod, som du kan koble på din mobiltelefon, slik at du får et stødig bilde. Det aldri en god idé å ta selfie-videoer i undervisningssammenheng. Skal du være virkelig profesjonell, så det jo som regel speilreflekskameraer som løsningen i et type studie som dette. Så de tre tingene vi anbefaler deg å kjøpe Camtasia, programvare som får både videoredigering og etterproduksjon av videoer til 166 euro når vi lager denne her. En god mikrofon til mellom 1000 og 2000 kroner, og et godt for eksempel webkamera til også rundt 1500-2000 kroner. Dette jo en kostnad, det det jo ikke noe tvil om, men som sagt så det ikke utgifter til bøker i disse studiene.
Og for deg som i jobb og tar denne utdanningen i forbindelse med jobben din, så føler i hvert fall jeg at det helt naturlig at arbeidsgiver bidrar med disse arbeidsverktøyene, for dette på en måte ditt penn og papir i produktion av video. Så jeg ville spurt arbeidsgiver pent om den vil dekke disse utgiftene. Hvis arbeidsgiver sier nei, så det likevel noe du bør anskaffe deg for å studere dette studiet. Og med det så ønsker jeg deg velkommen og lykke til med studiene her hos oss.